Hello boys! Det er siste dagen i Hafjell i dag. Siste sykkeldagen for min del i hvert fall. Jeg har punktert to, så jeg har jo fått... Jeg har fått slange i min tubeless. Bare for dagen da, for å se om det hjelper. Og så en nytt GoPro mount. Jeg festet det på hjelmen, så nå ser dere kanskje litt bedre. Så vi får se hvordan vinkelen blir i dag. Ah, ok, greit da. En kjapp shoutout for champsa på Lillehammer Sport. Jeg hadde ikke fått sykla denne sesongen der, like mye som jeg har gjort, hadde det ikke vært for de. Så I appreciate so much. Love you. Og jo, jeg vet ikke om den videoen her kommer ut innen skibonansan, men hvis dere er i Lillehammer, 16. oktober, kom dere på skibonansa. Jeg skal også være der. Masse tilbud. Det blir sykt fett, det blir pølser, det blir god stemning, masse salg. Så får du kanskje hilt på meg da. Eller jeg får hils på dere. Det er jo kanskje det som er mer. Men jo, i og med at det er siste dagen her, så har jeg lyst til å mimre litt. Og det er jo gjørmete som bare juling i dag. Jeg er allerede gjørmet ned, liksom. Jeg vil mimre litt. Kjøre gjennom løypene. Jeg må bare stoppe, for bro, jeg klarer jo faktisk ikke å prate. Jeg skal mimre litt i dag. Jeg skal kjøre gjennom alle løypene og se om det er noen forskjell fra hvordan det var når jeg begynte å sykle. Og se om jeg har blitt noe bedre, selv om jeg selv føler at jeg har blitt mye bedre. Ja, mimre litt de siste dagene i hvert fall. Sånn, nå kan du fortsette å jeppe, Trym. Åh, sykkelen satt veldig godt i dag, synes jeg. Vent da, fotofestet mitt er ikke helt... Åh, what the hell? I dag skulle jeg faktisk ønske at jeg hadde briller, ass. Fordi det her, jeg har jo ikke noe skjermer i det hele tatt på... sykkelen, så det spruter opp i ansiktet mitt, liksom. Og det kommer sikkert å komme en god del på GoPro nå, så... Jeg skal prøve å wipe av så fort som mulig, men... Hvis det blir litt merker her og der, så får det bare være, ja. Oi! Fan, hva flowy denne var i dag, da? Altså, gjørme er jo ikke problemet, synes jeg. Det er jo, det går jo for så vidt bra. Men det er det å sette seg i en våt stoleis. Vente seks... Ja, nei, det tar vel 10 minutter, da, for å komme opp, fordi den kjører litt saktere. For å komme seg opp på toppen. Og så begynner jeg å kjøre igjen. Og så er det blaut på rumpa. Skal vi se her da. Ui! Jeg prøvde meg på manual. Den der bakoverlente manual, som folk, når de bare drar opp sykkelen mens de kjører nedover. Den har jeg veldig lyst til å... Nei! Oi! Oi, var det en dyr? Jeg sverger jeg så en hare. Eller etter... Åh! Et eller annet var det i hvert fall. Men jo! Så det har blitt så skikkelig tryhard. Og sykle de siste gangene jeg har vært der, liksom sånn vi har gunnet ned KGB buldre. Og måtte han så fort jeg klarer da. Så det har vært veldig sånn fokuserende og stille sykling. Og jeg vil tilbake til Rio de Janeiro! Måtte bare få det ut. For all time's sake. Og det spruter, alt spruter rett i ansiktet mitt. Hva er det jeg mener? Spruter på ansiktet mitt, så må den gå på den skjermen her også. Ja. Jeg får det til når jeg har liksom litt fart, men jeg er jo liksom, jeg klarer ikke helt å holde meg her oppe. Det gjør jeg ikke. Ja, siden vi tok cloak laps, kan vi ta familieløypa en gang da. Den tror jeg ikke har tatt siden jeg var her, siden første Daniel-videoen i år. Når det regnet så granskau mye. Så var det gøy å se hvordan jeg kjører her nå, for det var liksom første laps jeg tok gjennom den der. Den er jo veldig, hva skal jeg si, enkel. Og jeg synes nesten berms er litt for små for meg. Ok, jeg tar tilbake den her, den var jo svær jo. Ui! Tror ikke jeg syklet så fort gjennom den her sist, for å si det sånn. Men jo, nesten, faktisk. Oi, her føler jeg jeg kommer til å skade hver gang jeg kjører. Family loop. Det er jo scenic, da. Det skal da ha trær imellom. Her har jeg jo kjørt, da. Her har jeg kjørt hver gang, hver runde nesten. Med mindre jeg har tatt buller eller KGB. Åh, fy faen. Jeg har folk i ræva, jo. Jeg bare hørte Trym, eller et eller annet. Kjørte inn meg i dag? Nei, jeg begynte nå. Det var første runden min nå. Og det gikk overraskende bra, egentlig. Men jeg kjørte... Jeg tenkte jeg bare skulle ta alle løypene, da. Nei, men vi ses. Hæ?
Ja, du kjører foran. Jeg kan prøve å følge deg. Ja, han pisser jo på kjørestilen min da. Med her, bro! Hva faen? Nei, no thank you. Ah. Her var det jo i hvert fall gjørmet da. Ja, men... Hei, ja. Dere er jo ikke litt gjørmete heller, vet du. Nei, nei, du må kjøre innberget. Jeg tror jeg klarer meg hvis det, så, hvis det blir så gjørmete å kjøre den sanden. Det er gjørmete oppi alt. Ja, og så kjører du sikkert bak hverandre også. Nei, jeg tror jeg klarer meg. Nå skal jeg lære meg å dra på bakhjulet. Ja. You heard it here first. Velkommen til Trym dra på bakhjulet. Da er det faen meg på tide, altså. Ok, ja, greit. Vi var i det giret, ja. Ah, ok. Nei. Det kommer så an på. Jeg skjønner liksom ikke. Plutselig så bare føler jeg at jeg har dritmye kontroll. Og så prøver jeg en gang til, og så bare, oi. Føler du ikke har noe kontroll i det hele tatt? Faen, altså. Opp. Strake armer, lene meg bakover, stole på punktet, finger på brems. Åh! Det er jo ikke så... Hvorfor bremser jeg der? Nei, fuck det der. Hva i faen? Den der går nødt til å gyte ut. For å ta Motown og parkløpa da. Siden nå har vi tatt de to litt grønne løpene, og så kan vi starte med disse. Grønn, blå, holdt jeg på å si. Rød, og så noe svart etterpå, kanskje. Åh, kom jeg bak rødtrøyer nå. Ja, ja. Ja, ja. Får kruse litt da. Sitte på rampa. Ta en manual over den her. Manual! Kan holde litt avstand. Bak noen rødtrøyer selvfølgelig. Ja, ja. Jeg var der en gang, ja. Eller jeg brukte allerede den røde trøya da. Nå burde du være good. Men jeg merker svingene sitter veldig bra i dag. Åh, så da hopper jeg og holder på å stupe fra over. Ja, det var litt skummelt å kjøre i dag, sier vi. Åh, ja, de gutta stopper ikke engang, nei. Det er vel vi som skal vike for dem, er det ikke? Altså, du viker for de som er nederst, liksom. Everybody starts somewhere. Trenger ikke være redd for å sykle. Jeg ventet egentlig på noen rødtrøyer, men så kom de der også, så nå må jeg vente på dem også. Du bare kjører for meg, så... Ja, jeg kan gjøre det. Jeg bare... vil ikke presse dem for hardt heller, så... Nei, ja, det høres ut som du skal sikte fort, sier jeg så... Åja. Sykler fort og fort, ja. Eller jeg tar komplimenter. Åh, det siste hoppet der er jeg ikke. Det begynner å bli litt for trått i landingen til at jeg egentlig har lyst til å hoppe på det hele tatt. Barhump? Bro, I swear. Dere ser det sikkert ikke med den vinkeren her, men det var barhump. Det var én da. Ok, nå må jeg roe ned litt, fordi jeg har ikke pedalen på, kjente jeg. Det var litt ordentlig trafikk i dag, selv om det var litt dårlig vær. Åh, bremsesporet holdt på. Bremsehumpene begynner å bli svære nå, altså, i parkløpet. Avslutter med parkløpet da, så får vi en hel run-through gjennom Motown og parkløpet. Det er morsommere om det er tørt, synes jeg, men... Ja, men det gikk overraskende bra i dag, synes jeg. Ja, det gikk, ja. Men det er bare la det... Glemme at man blir gjørmete, så var det egentlig ganske ok.
Hyggelig kæl. Åh, ut til siden. Yes, sir! Ja, men det går overraskende bra. Jeg føler jeg har en bra dag i dag. Buldret et forsøk, da. Jeg tror ikke jeg skal dy meg ut på roller i dag, altså. Selv om det gikk ganske fort, så var det mer burns som var bra. Eller hoppa, synes jeg også var ganske decent i dag. Men det var mer... Jeg følte svingene mine var ganske good. At jeg liksom klarte å pumpe ut av hver liksom eneste, da. Og prøvde å se litt lengre frem også, så jeg ikke kom så høyt opp på Berman uten å klare å komme meg ned igjen, da. Se på det hjørmehuset her, da. Kan man tenke deg hvordan kroppen min ser ut? Enda verre. Ja, klær jeg min, altså. Det kommer seg, men da blir det buldre en tur. Kanskje KGB en tur etterpå, men begynner i hvert fall med buldre nå. Åh, satan, jeg kom skjevt på hoppet der. Jeg tror jeg casea landingen, men jeg tok i hvert fall veggen og ut i... Ok, nå, jeg vet ikke om dere så det der, men jeg tok foten av, for jeg sklei litt. Jeg tror ikke dette er løypa i dag, altså. Why don't you hit me with your best shot? Nei, nå synes jeg det var jævlig kjørt opp. Jeg vet jeg sa KGB i sted, men jeg tror faktisk ikke den løypa her er tingen i dag, altså. Altså, det var veldig gøy i folkeklippet og parkklippet, fordi det var det liksom ikke. Det var ikke så hjørmet, hva skal jeg si, sånn vått, nei, glatt hjørmet, sånn som det er her. Glatt hjørmet. Det var ikke noe jeg er så giret på i dag, kjente jeg. Oi. Sånn som det her, den hjørma her. Men ser, den er såpeglatt. Og det er sånn, da blir jeg litt bitch, altså. Hopp her da. Se der, nå skleier ut rumpa min. Åh, nå kjente jeg det hjørma. Men jeg tror jeg tviholder litt. For det er ganske skummelt, da. Åh, jeg mistet pedalen, fytti. Altså, jeg har merket det på GoPro'en, så ser det jo bare ut som jeg hopper vanlig, og så lander jeg litt skjevt. Men dere ser jo ikke at jeg mister pedalene, og lander sidelengs. Så det her tror jeg er kanskje det skummeleste run jeg har hatt, ever. Jeg tør å påstå at lowclipper-løpet og mountain-runner var ganske oppe og nikke på de bedre jeg har hatt. Men det her er ikke en av de bedre runs jeg har hatt i buldre, for å si sånn. Ja, ja. We move on to the hjørm. To the hjørm and beyond. 1, 2, 3, 4. Start i dagen med et flink. 5, 6, 7, 8. Vannet er så deilig godt. 9, 10, 11, 12. Svømmer rundt i dyr og mål. Hei, kom igjen før det blir råkende. Nei. Det var kald. Ja, jeg mistet pedalen. Nå har jeg en veldig rar stance på pedalen her. La meg bare... Skal jeg ha sånn klikksko, eller altså så mye som jeg går av, så kunne ikke jeg hatt klikksko min. Hadde jeg hatt klikksko, har du liksom alltid samme... Altid samme fotgrepe, holdt jeg må si. Angrip sving. Angrip litt tidlig. Pumper. You got to pumper. Hofta mi. Det er vondt. Bro, er jeg 90 år gammel, eller? Faen skjer med hofta mi, da. Hoftebrudd. Sliten mann. Sliten kar. Sliten, ja.
Ok, Moltan er, altså, det er nok den gøyeste løypa for ferdighetsnivået mitt, da. Den er liksom så konsistent. Du har store svinger, noen humper her, hvor du får hoppa litt tryggelig. Det er en koseløype. Ja, nesten. Jeg har enda ikke klart å hoppe over den, altså. Den der, ja det var det. Faen, jeg kom med på noe. Det nå var jo samme i sted også. At det begynner å bli såpass gånt. Oi, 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 oi. Jeg lurer på om jeg skal ta nedre delen av roller. Det vet jeg at jeg har. Roller! Ja, det var litt forskjell på hoppet her, da. Fra Hafjell, nei, fra Hafjell, se. Parkløpet til denne. Jeg klarer selvfølgelig ikke å holde farten gjennom svingene her, da. Det er et langt hopp til en ganske krapp berm, altså. Altså, du skal ha litt baller for å gønne fort gjennom her. Ned der. Åh, der var en stein. Jeg tror det er derfor jeg blir så sliten i dag, fordi jeg pumper mye mer enn jeg pleier. Eller, jeg tror det er derfor jeg kjenner det mye mer nå. Det kjenner jeg på kroppen, ja. Oi, den skal pensjoneres, for å si det sånn. Det her er jo blitt sykkelbukse, slash gåbukse, slash turbukse for meg. Den er jo så jævlig remna. Men den er liksom perfekt for... Altså, jeg har jo ikke noen turbukser eller noen stasj, jeg. Så hva skal jeg bruke da når jeg er ute og kjører og sånn nå? Så det blir liksom, dette er blitt min turbukse. Stis i turbukse, ass. Blå, kjempestis i turbukse. Den ser jo dritkult ut. Her da, det er jo å gå om på begge sider. Fan, tenk å være så stis i å gå på tur, da. Helt sykt, jo. Blå, stis i lord på sykkel. Jeg er 26 år gammel. Det sa vel hva det er. Ja, det. Synes dette var en fin avslutning på sesongen. Akkurat nå skal jeg være såpass voksen at jeg skal avslutte på topp. Etter jeg har følt at jeg har kjørt veldig bra i dag. Jeg trenger liksom ikke å strekke det lengre. Og så er jeg litt gira på å ikke bli enda bløtere før jeg skal sette meg bilen. Fordi jeg glemte skift, for faen! Jeg skal sitte med den gjørmete buksa her. 2 timer i bil i en kjempedigg. Nei, så det blir en liten chill flow-kleip. Flow-kleip. Og så tar jeg gondolen ned. Manual over steinen. Det var nesten... Fin sykkelsesong. Jeg trodde jo ikke jeg skulle sykle i det hele tatt i år. Jeg bare, ja, jeg tar noen sykkelturer, og så får vi se. Og det her har jo gått over all forventning, holdt jeg på å si. Cruise downstream, massive fall! Oi! Får vel sykle litt neste år da, siden det skal sies at mannen er blitt bitt av basillen. Sykkelbasillen. Luksus! Da var sykkelsesongen offisielt over. Jeg har ikke tryna. Det jeg skal ta meg med er at jeg har fått kjørt ganske hardt, selv om jeg ikke har gått på snøra. Very nice. Hva skal jeg gjøre nå? Det er 2 måneder cirka til... 2 måneder? Ja. 2 til 3 måneder så er skisesongen fullt i gang. Og i alle dager skal jeg gjøre før det. Jeg vet jeg skal til syden en uke, så det blir en sydenvlogg. Det blir det. Og så skal jeg litt på snø. Men det blir veldig mange ture på snø hvis jeg skal fylle opp det før sesongen begynner. Ja, vi får se. Takk for at dere så på, boys. Håper det har vært gøy å følge sykkelsesongen. Se på buksa her, da. Altså,
Hva er det her? Sorry, but... Ja. Ja, ja. Det får bare gå. Nei, men greit. We take it with us. Håper dere synes det har vært gøy å følge med. Og som alltid, hvis dere likte videoen, legg inn en like, kommenter et eller annet. Sitter jeg veldig pris på, og watch time. Number one priority. Faen. Ja, ja. Takk for det, boys. Ha det.